Kings of Leon, det var You Somebody på morgensobbet på Energy. Vi hadde jo besøk av både Helfner og Victoria i stad, som er klare sammen med Torbjørn til å lage en ny sommerhit som heter Paradise. Ikke noe bombe da, siden begge er med fra Paradise liksom. Men Victoria også sang litt grann i stad. Skal vi høre kjapt på det? Ja, det synes jeg. Ok, sånn låt det altså i sted da Victoria sang for oss. Oh boy, you make me want to move my body with the way you look. It's off the hook. Dette blir da refrenget på den nye låten Paradise. Men for å si det sånn, jeg skjønner jo at Ida fikk tannpina å høre på det her da. Ja, du er ikke imponert? Nei, det er jeg ikke. Men både Helfner og Torbjørn mente at hun synger grisebra. Det er derfor vi vil ha henne med på låta. Hør på det en gang til. Skal vi se her. Oh boy, you make me want to move my body with the way you look. It's off the hook. Er det helt off the hook? Ja, det er off the hook. Nei, vet du hva? Jeg under alle suksess. Kjør på. Men hvis du spør og vil ha mitt ærlige svar, ja, så synes jeg dette var dårlig. Det var spett, og det var ikke noe selvtillit, og det var ikke noe piff, og det var ingenting. Men uansett da, mye kan gjøre i studio når, som hun sier da, hun har fortsatt litt sceneskrekk og er ikke målt på. Når hun får kurert den og fått på litt autotune og liksom, så kan det sikkert høre bra ut det. Kjære!